God kveld alle sammen. Takk for at jeg har bjøret mer å komme her at døyle året vidt ikke. Og da jeg helt har spurt meg om jeg kunne føre at komme og ta seg til et kvinnemøte, så husker jeg selv han kom hit her. Tog til akkurat som jeg syntes i KFM hører i Høyme, hver jeg for i Høyme førjen, så bjøret jeg mer å komme her. Men aller først så for å be en stått av bøn sammen. Vi sier gode Jesus, takk for at du vil tale til oss i kveld. Takk Jesus for at ditt år er livende. Og takk Jesus for at ditt år gjør sin gjerning. Ta det vil du så ut, Jesus, så vil du lette det vekse. Jeg ber om at du vil signe alle kvinner som sitter her i kveld. Alle her som får høre ut om akkurat land. Først mennesker som hører henne bådskapen. Om til Jesus at du gjør mån. Du gjør alle månene i menneskeløven. Vi takker deg for disse løtene og ber at du må signe noen. I Jesu navn, amen. Jeg nevner vi helt at jeg helt at i beskriften til dette kvinnemøte skulle de øyne bare kvinner og biblene. Så har vi hukset hit frem nærkere søver, eller til fortellinger i Nødja og Gamle testamentet om kvinner som møtte Jesus, altså som God har særlig omsorgen for. Og da vi leser i Johannes evangelium om 4. kapitlet, så leser vi søven om Samarie-kvinnen. Det stendte til at Jesus var øyne fra fer, og av hese feriene så fører han inn i bygden av Samaria. Og det stendte også at han kom til en brunn. Og ute vi hentet brunnen, satt av tøyma såles middagstøy, høyt og bækende søl, så stendte det til at her var langt en kvinne. Her satt langt en kvinne ute og fikk seg vatt. Og vi vet at Jesus kommer for å bo, og så sier han ved henne, du kan så ikke gjøre med sindre vatten. Og så sier hun ved henne, du som er stjøte, blir du med om vatten, er bare en Samarie-kvinne. Og akkurat som Ive først så kan man si etter at hvor satt hun ute og fikk seg vatten i bekken søl. Har man vært i Afrika til hitan, så vet man at i sølen høytas fremme, så er man inne i skogen. Men så har vi fortalt om livet til disse kvinnene. Så Jesus forteller henne hva det er vi henne av liv. Så sier Jesus ved henne til at men gjør du meg vatten. Og så forteller han henne etter at hvis du visste hvor det var som bedt om vatten, så har du vilja give. Og så forteller Jesus henne at han er et livende vatten. Og han tar så langt til å vise kvinnerne. Men henne kvinnen, vi vet også til at hun levde ikke som kvinner flest. Tog at henne av liv, det var helt arves. Hun var kanskje presset ut i et annet liv enn ære kvinner. Men Jesus sier vi henne, for å be mannen til å komme. Og så sier hun vi henne, jeg har vi unge mann. Så Jesus forteller henne om henne egna liv, og så det hun for hoksa. Han sier meg alt, han forteller meg om alt, så heter man sannelig å være. Og en særlig bær, heter man å være Messias. Og så kjenner vi søvn at hun får rennende og forteller at hun kom jo sånn en mann som har fortalt meg alt. Det særlige ved Jesus i hukse i her til at han møter en kvinne. Han ber om vatten fra henne. Han valsikner henne. Viser henne nærvære. Og i hese søvnene vet vi at det blir fortalt om Jakob, pappen til Josef, som har bygd om brunnen. Og man pjøs ikke over land i Afrika. Nå relaterer jeg til Afrika til kvinnemøte i kveld for å handle om kvinnelagner i Afrika. Jeg har jo vært her før, jeg har vært i Afrika og i Etiopia, helt og jeg har arbeidet på Svan og så videre. Så vi har Afrika i hjertet. Så jeg får relatere teksten og synte til det. Hesen her Jesus, han er helt særlig. Tror jeg at i afrikansk kultur det selvvande så at han som har givet nøkron og en brunn, han var jo en landsbygd helt når øyelig fantastisk mektig. Og det refereres til hentan Jakob, pappa Josef, at han har givet dem om brunnen. Og så sier hun med Jesus, man stora større enn Jakob, som har givet oss hentan her brunnen, som vi kunne øse vattnet av. Og man vet at en brunn er så utrolig størst vire. Det her 4 ganger lukker som alt løyver seg ute ved brunnen. Kvinnerne får etter vatten i morgenen, og middag om kveld og så videre. Det har vært fortalt ute ved brunnen, der tåsa, døyla, lufse. Men henta kvinnan, som vi tar om Samarie-kvinnan, hun kommer pura ensamhet og kokande, bækande søl.
Hon tror visst ikke affære i mittlen hina kvinnorna, så hon vet at hennes liv sånn jeg varves. Hon føler seg kanskje ytla og føler ikke til at hon har rett til å komme til henne komme. Men Jesus kom akkurat til det rette stedet, til det rette tøyene, til å møte hese kvinnerne, og faktisk å livsforvandle henne av det, og lov fremadrettet. Da vi leser Gamla testamentet om søvnene om Moses, og mammene til Moses, som var så presset, hun var presset ut til aller ytterste. Tog at det var givet på om at alle røntjabøten under 2 år skulle drepes, og hun røntja krekvann, og hun røntja krekvann. Men så sa hun bare at det bare ikke til søst. Ingen mamma vil vi sitt på at her vi finner bøtene, vil jeg ta det. Men hon gjør så heter her, hese luktle vøkkene som hun legger han og setter han ut i ånden, og han får fløtende av sted. Og jeg husker også bare, altså til meg vil streve og ringe til henne, at jeg var lærte badene bare færre, til vinteren, alten, når jeg kvæta skulle være, kunne bare tidkjente luktle baden, og så koppen. Hette badene vil jeg fullkomelig hjelpersløst. Jeg gitt jo nå lærte han ut til klærne som han åtte, hun givet et og Arnon lagt han og så videre. Hun givet hun alle omsorgene som hette badene kunne få, altså maksimalt Arnon og lagt han og i seg vekkene. Og så hun nødt bare å sende han av sted. Hun nødt til å gjøre han ivor i Guds varvarsle og hukse, nå har vi gjort hva jeg kan ikke gå i matte mer. Og så vet vi at det ber så at det døtteren til fara som finner. Hon teker han opp til slottet, han vil verst av opp, men hun mangler omkran at gjøre noe mjølk. Men systeren er jo fyllt vi atlan veien, hun er rundt i 18 år, og vi har funnet jo til hver ferden vi på kjennom. Og hun er kjøtt å si at hun vet om øyne som kan gjøre mjølk. Og så får mamman løyve til at her var dronje så lønge som han er brøst av han. Husk om disse her kvinnerne og østene, hvordan presset hun man har vært. Helt ekstremt presset til å lete sitt badene. Husk om et her god var østene akkurat av røtten tøyme og røtten sted, til å syrja fyrir som lukla badene som bare la ui seg her, sier kurven. Badene kunne de ikke gjøre. Det var purast å lete iver til at onker tog seg av det. Den her kvinnan vid Sikarsbron, hon kunde ikke gjøre vid det rykte som hon hei. Altså hon fikk ikke brøyt det. Til henne liv, det var last fast i en sånn kassa, kan man si. Men Jesus kommer og gjør noe helt nytt. God hei eia vi som lukla Moses som fører i kurvene. Og han blir sendt etter til mamma søyne, av å fostra vår opp og av å gøtter, om man så kan si. Så etter lukla badene ble vi ikke bare sendt av sted, utan at det var et verdt ei ut. Den her kvinnan vid Sikarsbron, hon følte seg utstøttet. Men Jesus kom forbi, og det brøtte alt for henne. Det stender ikke om til at hun følte seg øyelig ytla, altså personlig ytla, at hun har møtt Jesus. Hun sier bare at hun som stjøte, blir du med som Samariebygg om å gjøre det vatt. Tog at det var ikke helt godt til jøden at bya Samariebygg var nekka. Tog jødene måtte at man skulle bare tilby templet i Jerusalem, og Samariebygg var tar hoksa at man skulle tilby på fjallet. Så det er du imenska fætene hva rødt gods det skal være. Så til tog hun trekker seg etter og sier, ja, men blir du med om vatten? Og så får Jesus å fortelle henne om det, at hvis hun byr han, hei du vite hvor det er, så sier han, jeg har livande vatten, jeg har nekka annet at gjøre det som hesen brunnen ikke kan gjøre det. Vi leser om en æra kvinne og øsne, og til øsne i Hannes evangelium, og til de 8. kapitlen. Og her leser vi om en kvinne som tidsen i håret. Hun har gjort nekka som i møte Moselån. Og så det til at jødene farseerne, skriftlærde og farseerne, tar kommet til Jesus via viser konene. Tog at Jesus i halvdelen, og nå har de endelig funnet nekka som tar kunne komme til han vi, tog tar vilja jo frøsta Jesus. Og tar vilja finne okkurt som kan gjøre at han gjør året, eller sier okkur for kjert, for at tar kunne døme han. Og så kommer der vise konene, og så sier der vi han til at mørstere, hentan konan, altså hon beinløys,
tidsen og jeg tror vi har. Altså her ingen utan omvever, tar seg, altså hun bøgnløs tidsen og altså oppa feskan gjerning hentan her konan fenga og jeg tror vi har. Og i loven hever nu Moses på jokken, at sluika konor skulle være støyna jeg. Hva sier du nu? Og nu vil jeg ta sjåvan til røyna Jesus og vite hva han fra sier. Så det stender her, men hetta søtt og tar for jeg frøste han, så at han kunne heve akkurat av kleien for. Men så stender det til at Jesus, han lutar seg nyer og skriver ved fingrene og hjørnet. Han løper ikke opp og sier, «Nei, hva sier jeg det? Det noe sannhet? Det noe helt sikker i at hun var akkurat på en løs tidsen og isne?» Han får slett ikke unnekre en åradrott. Han hikker bare nyer, og så skriver han nere sanden. Men tar ble vi å spørre. Tar gjevast ikke så. Det stender her. Men tar det helt å spørre han, så retter han seg opp etter, og så gir vittar. «Tann av tikkun, som synda leser kaste fyrsta støynen av henne. Fire stille de kunne være hentet denne kvinnan, som øysen maksimalt pressa. Hun vil tidsen av sånne her klok og skriftlærte og farseren inn i helsedommen. Opp, Jesus, hva sier du? Hun hever gjørst nekka for kjærst. Og nå skal du si at gosse færa skal fram. Moseloven sier sånt, hva sier du? Men tar få lukka som ikke ser store reaksjonene som tar innskje. Jesus ikke nye og skriver nye i sanden og så sier han bare viktig at ja, men han som syndaleser, han kaster første støynen av henne. Og så stender at han luter etter nye i hjørnet og så skriver han nye etter sanden. Så stender her, men tar hørt og hetta, for å tørre sted, hver etter annan, hinner eldst og fyster, og Jesus var ensammadler etter, og konan framme for honom. Og Jesus, han rette seg opp, og sier vi henne, «Kona, hver det der? Det omfelte ånden til». Men hun sverer, «Ånden, Herre». Men Jesus sier, det omfelte til ikke heldur, færre av sted, synda ikke langer. Hese dømene om hese båda kvinnen her i Nødja testamentet. Her viser kun søvende om kvinner som ikke var hildne for å være nakka. Og i Gamla testamentet, her leser vi det også om Ester, bøgen som heter Esters bøg. Og det var jo også en jenta som har mistet sine foreldre. Hun vokste opp til øynene og i familiene til Mordecai. Hun måtte ikke si at hun var jød. Så det var helt, altså ikke godt å fortelle at hun var jød. Hun helt hemmelig langt. Men hun kommer til å frelse et helt folk. Jeg tror at hun løyen. Hun gjør bare som hun vil bli. Og kongeren, han fer inte til henne, og hun konger inn til fire kong, og så vil jeg fortelle søven. Og hun vi til at bjerke. Hentan her jentan som ikke var hilden for å være nakk til byrjan. Vi vet ikke gosse og mamman til Moses har haft det, ta i henne og bli større og skal fære inn til kong etter slått i livet. Men vi vet at hun har lagt til ujan at han var hebreie. Han visste hva hun følte han var av, og han visste hva hun god han skulle tjene. Hesa på konar Nødja testamentet som vi hørte om nå, råkner vi at her var ångant å være så må kvinner at her har møtt Jesus. Vi vet at mamman til Jesus, hun var så ung, da en angel kom til han, sier Maria, du skal ikke være bengen, men du skal føde sånn, og han skal være Kristus, han skal være Messias. Og Gud sendte en angel til henne, og angelen sier han, ikke være bengen, det her alt under kontroll. Men hon øysene i en ringarstøv, hon en ung jenta, og hon ikke gift. Hon vet at Josef hon skulle giftas, men alt kommer så knapplig. Det så øyla knapplig at hon vet ikke hva hun skal gjøre. Men her det god, sier vi henne, vær ikke bengen. Vær ikke bengen. Det at har vi alt under kontroll her. Og så fortelles det at hun føyer Jesus. Hun får jo også en underbøt, men hun sier at hesen sonen særlig sånn. Og vi leser om at hun fylker noen atlan veien.
Jesus, han hei era viner, han hei viner som han var gaur vi. Vi høyre om Maria og Magdalene, vi høyre om Lazarus, om systrarna her, gosset heier og hørm og kjett. Vi vet at Jesus ryser opp etter grøvene, så sier han, og angelen kommer, og tar sier, han ikke, hvor løyta det etter noe mittelen til deg, han risen opp. Og så det at kvinnerne får vite at her skulle fære sier fra. Så vi kjenner alle veien fra sør om kvinner. Her Jesus møtte kvinnen og en særlig hatt. Her og kvinner tante og en særlig hatt. Og samme støve øsne det, vi som kvinner, nå sitter vi til kvinnemøte. Vi øsne bådskapene det heter at Gud, han hever kattlokken til en særlig oppgave. Vi skapt i hans mynd, han ikke vel sikkert noen. Hvis vi nå får hitje etter løyven og tjokk for nøren, så kunne vi så lett finne feil. Det så kjøtt å finne feil i tjokk for nøren, sier nå, to gjørs på handamattene, dette noe rett? Handan gjør på handamattene, men det noe rett. Men hvis vi tenker søvner her, som vi tar til oss om til fortellingene i Bibelen, så var Jesus omdreiningspunktet. Han ble omdreiningspunktet til oss kvinnen. Så det opplevde store ting som hendte. Jesus han sier hettar at han som tror med ur løyvi hansara skulle såla som skriften har sagt det, renna løkje ved livande vattnet. Og til hettar han forklarer Samarikon at det ungen Jakob større enn det, det ungen bøkstaver i loven større enn det, kommen fire tjena. Ikke kommen fire å være tjena vår, men kommen fire tjena, og som løser ikke alt for mange. Så Jesus han sier at la tog heter at kommen fire tjena deg. Og til øysen den bådskapen han ber til kvinnerne i 2015. Sjølvande til alt følge, sjølvande bådskapen øysen for menn, bøten og så videre. Men nå har vi fokus på at vi har en kvinnemøte i kveld. At Gud han ikke å komme til vi oss. Lika så nek som han akkurat var ut i daglige, vi kvinner noen vil lese om her og i Nødja testamentet, så la seg ikke han øyne være en pastor helt konkret av akkurat daglige og akkurat løyve. Vi vet at det ta Jesus han ferdeis rundt, så kom ordentlig nek folk at lust etter noen, og det var nek kjærkast om hvor han var. Men Jesus han levde så vi og i tog som han gjør det, og han levde så nek og i tog at tjena. Jeg vet høyre øyne fra mine kvinner som nemer bare vi falten av kjølene til kyrslene. Og det mester han sitter for en kraft ut fra meg, hver nem vi med. Og så kommer det frem ved en kvinne som er sjuk ordentlig langt. Og hun lekt at hun trygg for at bare nema vi kleine. Jesus han gjør det alt i mun. Han brøyte alt her som han kom. Og ta vi som kristenfolk, ta vi tryggvande folk, ta vi fer ut og boa mennesken om Jesus, så det alltid en måneder. Det ikke til å i åkken. Nå stand jeg her og byen om å ha en innløytning her, men det ikke som gjør det nækka, men det Jesus og gjør noe med. Så det stendet til at vi ber året fram, så være det hørst i himmelen. Da vi letja tørver fram som vi tar for Jesus, så brøytes tørveren. Ikke at det kanskje akkurat får i alt det som vi vil ha, men han vet i søgnere tog hva det er bruk for. Og tog det vi vil kunne samles om dette, at være sammen, omgåsår, tog at han sier vi okkon, Jesus sier vi okkon, hjärsta tykkara veri ikke øttafullt, trygg vi av god og trygg vi av med. Og man har løtt og så for Hilda fortelle om kvinnelagner i Afrika. Og jeg husker også at man ute i misjon, man bor i Afrika og Erastane, så ser man øyla nekva kvinnelagner. Og i fergen vi lever i en så fantastisk samfunn. Vi tar det så godt, og vi sutter ikke nekva tog som vi sutter hvis vi færer lengt ut i høymen og tre i høymen, her som det utrolig stor nei. Og tar man arbeid i Afrika, så ser man at det kvinnerne og til bøttene som lojer største nei.
Så det är ofta så låg status. Och tar man så möter som kvinnor och man också hem kvart oj inte geva. Så är det gott att minnas jag att vi alltid ordet om Jesus att geva. Vi inte fotlar händer av ödlån, men vi Jesus att geva. Och nu vi inte i Afrika, men nu vi i Färjön. Och det är det samma galtande. Du kanske inte allt möjligt av materiellen, men du Jesu namn. Du kan alltid fortälja en människa att Jesus älskar dig. Vi halter okon ofta att vi att geva året till andra. Vi halter nej kanske att det ska vara privat och vi skulle inte gänga och fortälja ett land hinning hos det skulle leva. Men året visar okon att det är kraft och Jesu namn. Ta och i öjna för när lärsvänner Peter och Johannes för nian i helgedömen så satt han med och bytta i här. Och hvis mævn han hikker så snyer og sier og vantar seg akkurat almos så her. Og så sier Peter vi han, silver og gull, det øye ikke. Jeg øye simpelthen ikke materielt å gjøre der, men og Jesu navn er stått opp på gakk. Og det hendte så til at mævn for å genka, og ta stendt han renner rundt og lover god og råper og så får jeg folk at å si, men er det hatt sjans om å si til lunch her og vi sjuker og ikke kunne? Jo, han var lektor fra sina sjuk. Vi tar seg kanskje ikke så nek om det, at Jesus han grøyer, han leker, og han ender nudger, og alt det her som Jesus kan, det vi ofte så spæren at bare vi gjør. Men Bibelen forteller oss at alt det som vi leser om, alt det som Jesus virker i at jeg være hjørne, det gjør han okkon som kjente på i hans sted, kraft til å virke nå i mye i færden bortsatt gjør en sted. Tog det heter, det stender, at vi har ikke en høvesprest som ikke kan ha varkon vi okkon, men vi har en høvesprest som røyntor i alle loter, altså en som vi tar utan synd. Det er månen av Jesus okkon. Han har sannelig mest hva det er å være øytafotler, Gustav var att känna sig ensamadlan. Gustav var slett att passa in i sina samtøy. Gustav han struttest och strävast ut i öjemörsen. Han blev frost av vår och ytterligare med var herrer vid han. Och det var en öjlig avgängare. Och han var lov av gott och gröna skor hvis han bara ville säga nöj till. Eller hvis han bara ville tjäna ett man. Jesus, han måtte jo fære fra sine syskjen, fra sine mamma, og han visste at han var bare god og menneske. Han hadde så stor oppgave han skulle løse. Ingen kunne fære i hans sted. Det visste jeg nøyst. Jesus vet hva tilstro just vi i det. Det kan være at ikke annet menneske vet det, men Jesus vet det. Og han hever tog beter, giv i okken, og en brusanvursning kan man sige. Her han sier, kom til min alltid, som har tungt å bære tid som strevast, og jeg skal vite at jeg kan kvile. Og hoksa vi om akkurat moderne i samfunnet, det er her vi som kvinner, her vi som mammer, hvordan jeg var veksler, vi skulle trekkes av okken. Vi skulle arbeide, altså vi skulle realisere okken selv, vi er mammer, og det er koner, og så vi er alle disse rollene som man skal utvikle. Så kan man ofta komme til den nye, så varsket, jeg klarer ikke å leve etter øtlen på min krøvene som samfunnet setter til meg. At ankerstedet så hopper kjedene av. Jesus vet hva du vil strøyes vi. Han vet hva du vil mangle nækka. Han vet hva du vil mangle gleden i livene. Han vet at det er menneskeslitt bare å stekke opp og være som jeg. Lærersvøynene til Jesus tar vi så tatt vi han i 4 år. Altså gikk sammen vi og sånn jeg var. Og allikevel var så rundt ting. Folk kunne ikke bli grøtt, for eksempel litt lekt, tog jeg tar i oss. Så sier Jesus en av vittar, tid her var ikke bygget meg om. Jesus sier at det er ikke glede i middelnærsvann. Han sier, enn her var det ikke bygget meg om. Han sier, bygget, for jeg glede tykker kan være fullkommen. Og jeg husker ofte en lærersvønner som var så tatt at hun ikke kunne komme nesten fysisk tatt der en tår.
En av ferien at det var øyelig viktig nekka som tar var gongt vi, så før det var klantast om hver var størst. Hver kunne komme i himmelrujt og så videre. Altså, fokuset til lærersvån og før for kjerstan ved. Selv om det var så nær at Jesus er, så mistet det fokus. Det er så lett det å missa fokus. Det er sånne krøv, og gjør noen miler, og gjør noen alt det som vi vil lukke som bombarderer vi. Vi skulle ha noe støv om etter og om etter. Jesus vet at det kan også bli fornekt til en helt almindelig menneske. Så vi leser også i Bibelen til at han får bostor i øyning. Tullian i morgen, han får bostor, han måtte være ensamhetlig ved pappasønnen. Jesus tok også lærersvønnene bostor, av bia visser, og han visste at det var trångt til fri. Han visste at det var svenjer, han visste at det var mauer. Det har han også omsorgen for. Så Jesus, han hever omsorgen for okkar holde, men han har sannelig også omsorgen for okkar andre. Då jag också är det här ska vara bådskaper till oss kvöld som och kvinnor att vi är då sända på i Kristi som var det god vi oss. Vi tar också ofta när vi är kvinnor det kun män kanske täcka sig av. Men vi som kvinnor, vi är kallar till en särskild uppgave. Män kunde inte det som kvinnor kunde, då tar det män. Vi är skapta till att vara kvinnor, att vara mammor, att vara koner och så vidare. Det ska en särskild nej till det. Vi kunde inte vara män, eller inte täcka allt det in som är med oss skal, så vi är kvinnor. Men hvis det virkelig er hitt etter i Bibelen, så det virkelig at jeg var oppmuntrende fortellinger om hvordan Gud velsignet sitt folk, Israel og gjør noen kvinner. Hvordan og Gud han sendte sånn Jesus og gjør noen kvinner. Hvordan og Jesus møtte kvinnerne i sånne samtøy. Og hvordan Jesus ønsker å møte kvinnerne i det, vi sånne nærvær. Jesus sier at jeg hitt sanna vintreie, og feir min vinkarsmævren. Øyna og hverja grøyna mer, som ikke bør avvøkst, henne tekker han bostor, og øyna og hverja som ber avvøkst, rønser han til tess at hun skal bære mer avvøkst. Vi jo en grøyn av vintren. Og vi skulle be god om fotlandväxter. Det är bara han som kan ge oss fotlandväxter. Så löser vi häva nekra frukter att bära utåt. Hesa kvinnorna som vi har hört särskilt om, där var inte hiltna för att vara nekra särskilt. Och det kan gott vara att åkra sociala stöva, åkra samfällagsliga stöva, inte ser så nekra ut i manna. Men vi ju kongadötter. Det är faktiskt här vi där. Alltså det ständer i Bibeln heter att vi är sända på i Kristi. Och hvis vi också om att sända på en ambassadör, så också bara vi har en fantastisk status. Vi vet att ambassadörer tar köra runt så här, de fina bilar och tar vill flagga ganska bra men och av framman av hjälmen och man är inte iv om att här kommer en personer som är viktiga. Men det ständer hetta vi sender på någon att en ambassadör han är sender på. Vi sender på i Kristi som var det god vi oss. Så faktum att vi skulle inte uppfinna att han jobbar till läst. Vi skulle inte finna på en nödja kraft av nökrosle. Men vi skulle komma till Jesus och låta han tjäna oss. Han säger jag kommer för att tjäna. Han kommer för att tjäna oss. Så att vi kunde få utåt och vara en tjänare vid åkra samtidigt. Så det är sitter under åren och kvällt eller till som höjer året och här som till sitter och lustar efter åren. Vita skall du att Gud har omsorgen för dig och att en status runt människans liv eller kväta måste vara på era matar är inte så viktigt för Gud till att han älskar ditt hjärta. Du har skapt i Guds mynd, og Gud han hever en så stor kärlek till dig
at du kanst ångan til bli elsket over minne, oansett om du gjørst nekka eller ikke nekka som du får gjørst. Han tørv som du hever som menneske, han kan god fullkomlig og rujelig dekka. Så det stender i Nødja testamentet heter at vi er sikna vi allar andlige sikning av himmelgrunn. Det vil si at himmelen filter av loton, eller av filter av nøye, filter av tog som God vil ta noen vi. Man sier til i Afrika at her som kyrkjan, altså her som godsfolk kommer fram et, her fer til steg og en rød. Og da jeg nå sier kyrkjan, så vet vi til godsfolk. Det kan være en kyrkje på så imenska mater. Altså her som bådskaperen kommer fram om Kristus, her får stå som annars ligger pure øyen og glemt, de får knappt en rød. Man sier her som kyrkjan kommer fram et, her kan det etnaste få en brunn, her kan det etnaste folk få ljøs, ting som det annars ikke hadde finnet. Og det er ikke tog at kyrkjan som institusjon er nekka særlig, men det er året om Kristus som gjør veien. Kan være mellom folk som omkant av vårt Jesu navn. Kan være mennesker som ikke vet annet enn om å bya til støyner og til trø og suttja trøtt til sted. Men vi til at vi til var Jesus vi okkon, så brøyte det alt. Vi er så velsikna i følgen, hukse om det hver for å komme hjem til følge. Hvordan fantastisk av velsikna dette landet er. Her er så pen hus, og så pent, jeg sier det hver for, her er så rønt, og her er så pent, og man færer sove, man leser horn, og man legger seg trygt. Altså et så størst privilegium å bygge i en så kjipa land som følge. Og vi har alt nesten som vi kunne pøyke på. Hvis man mangler også, kan man færre kjøpe det. Det er jo ikke nek folk i akkurat landet som skulle huske, ok, jeg får bare øyne for mæte det, og kanskje gjenge det 5, 6, 20 dager for mæte det. Vi er jo så velsikna jo i sånn landet nå. Men ofte er alltid og dette stendt for egna råkning, ofte er alltid at man glemmer at suttje alt av velsignelse som man vil mekta over vikvende. Tror man husker ofta, høtt vi bare haft det, og synd for innar i etla, nå innskymmer øsnigheter her. Vi kunne så lagt å missa fokus. Vi kunne så lagt å missa fokus, selv om vi sier at vi ødlån tankjande hentløk. Løyve bløyve så bekvemt. Vi kunne skipe og styre ødlån selv, vi prøver slett ikke. Altså vi kunne nesten sette Jesus ut av sugespår, så vi kunne dirigere rettelig nek selv. Men fokus, det stender om lærsvøyene, Jesus tog nekka lærsvøyene vi på fjallet, da han ombrøtt svirdømmen, så stender det, og ta og tar hukte opp, så og tar ångan, utan Jesus ensamhetla. Og det er jo så mange kan hukse om, bare vi kunne se Jesus ensamhetla. Bare vi kunne finne fokus fra ødlom tog som vi halda vi tar bruk for det. Kunne vi finne fokus borte fra tog som vi halda kan mette akkurat tørv. Og bare finne ei av Jesus ensamhet. Så det skal lykkes som være mot her til søgnes dette at hjertet tog øttast ikke, trykk var god, og så sier Jesus trykk var med. Og da vi samlet såles kveld om året, så Jesus midt i midtlag. Så det ingen tørver som nekka mennesker av førja landet hever som Jesus ikke kan økta. Til ikke hjärsta, til ikke liv, til ikke mennesker i okkara landet som God ikke ønsker å få samband med. Det kan godt være at du heldur, men jeg hører til en bølge samfunnet som folk halter så lite om. Jeg kanskje har gjort åtte til Anna som jeg skammes det av. Kanskje har anker mine familie gjort noe som jeg ber igjen å skamme av. Men Jesus tid, han hikker ikke etter hva mennesker gjør. Jesus, han elskar først et øyneste menneske. Vi har noen evig om kærlighet stendt, da sier Jesus her vi elsker det. Så røyn og få rett fokus.
Røyn og få hetta fokuset av retta sted hikk opp av Jesus. Be til Jesus. Sier vi at Jesus, du sørst meg og mine støv, du varst akkurat hver jeg og du kjenner akkurat hvordan jeg har det. Hjelp meg, Jesus. Hesa kvinnorna, det hadde ikke annet. Det var fullkomne fordømte av mennesker. Ja, hese her farsiere skriftlærte, tar vel du gjerne støynene. Vi vet at det var kvinner rundt om i verden støyner til deg. Det var forferdelig deg. Hese mennene var klare av støyne, til å ta sjå at Moseløven, altså henne kvinnen, har brått Moseløven. Og som en kan bråta vet ikke omkring lov som sett opp. Det er kanskje ikke alvorlige filter. Men Jesus, han sier også til her, at han var kommet til å avtakke loven. Ikke at det skulle være lovløse, men han større enn han lov, og han setninger som nekka mennesker kan finne på å sette opp. Självan skulle vi ta och skipa samfunnet, och vi skulle leva och skipa om vi skiftet. Men Jesus större än okkar omstøver. Och det vill jag också att du ska ta vitt här i kväll. Jesus säger, vera tid och mer, så ver i ösen i och i tycken. Det säger han i Johannes 15, vers 5. När jag vers 4, ja. Han säger, ver i mer, så ver i ösen i och i tycken. Og en så grøynen ikke kan bli avvokst av seg sjølvare, utan hun være i vintrennen, således kunne hun ikke heldur tid, utan tid være i mer. Så til vi skulle tenke vi å kunne kvalitet etter her, at vi skulle ikke oppfinne kraftene. Kraften i Kristus. Vi skulle være en grøyn av vintrennen. Hjertet tog øktast ikke, vær ikke øktafull, trygg var god og trygg var Jesus. Og ta hev du nok til å stende rett her til at annet kvart vil liva, eller dodja, så hører vi det her noen til. Så ta et hos sitter kveld under årene, så skal du vite at Bibelen forteller oss at vi trunner av Kristus hev du større myndeløk. Du har større myndeløk som kvinne, og i okra land, til alle stedene her som du ferast, til å tjene, at gjøre vel. Så Jesus, han har givet her kraftene. Så det en spurning går bare for til om å be Jesus om å vise deg gosse, og han vil at du skal bruke den kraft som han har givet her. Så søk inn og få fokus på hva det Jesus vil i mine liv. Og du skal oppleve det at du vil ikke gjøre til skammer. David, han forteller det i Gamla testamentet, han sier, unger har vi vært, gammal våren, men ongan tog så rettvisan oppgivnan, etla bøtten hans bytta brei. Og vi leser også i Gamla testamentet om det her, at Gud vil sikna i fløyre atterlig fram, til at trofeste som menneske viser hans navn. Så tog jeg også i hettar at vi må minnes til at okkara fokus må være Jesus, og så vil han gjøre oss kraftene til å vilja virka og at virka. Hesa kvinnorna finner et nytt liv. Og det nekka tog som vi også vil hava fram om et her vi at arbeider med kvinnerne og bøttene i Afrika. At vi har også sjåvand, vi kvinner og vi bygger okkara førja landet. At vi har også nekka gjev okkara landet. Så søk Herren, og du skal få suttja til at livet kjøter være omgang til det samme. Til at Jesus, han mentor, at gjøre alt som du bruker for å gjøre. Amen.